tror du om dagens kamper, Ambjørn? Ordknapp, Ambjørn, der altså. Første gang jeg var i ranking som jeg interesserte av i 2011. Oi, hvilket år det nå? 2016. Vi skal nå møte NTNU Volleyballs største stjernespiller. Han på denne bussen. Største stjernen på NTNU Volleyball, det er deg! Nei! Hallo! Takk! Nå skal vi hente sakene mine. Fredrik, før kampen, hva føler du nå? At jeg skal slå dere. Etter kampen, hva føler du nå? Hva føler du nå? Hva føler du nå? Hva føler du nå? Jostein, hvilke av disse to volleyballkampene foretrekker du å se på? Den? Nei. Den? Ja. Jeg lurer på hvorfor. Ja, Henrik, vil du si at denne kampen her går rett fram? Nei. Eller Christian, vil du si at dette settet går litt mer rett fram? Det går veldig mye mer rett fram. Johannes, hvor det beste stedet å slappe av etter to seire? Lekeland. Definitivt Lekeland. Lekeland. NTNU Volleyball flinke på teambuilding. Ringside på Laserland, vi skal se rosa mot blå. Hvem vinner? Blå vinner. Blå vinner. Blå vinner. Lykke til, blå. Blå vant. Jostein, hvem vil si overtaket nå? Blå. Ja, jeg blå. Oi, Jostein, før det ekstra vanskelig nå, så spiller de svart-hvitt. Hvordan skal dette gå? Hva føler du nå? Hva føler du nå? Hvordan gikk det? Hvordan gikk det, Ambjørn? Helt bra. Nå tappte vi. Ja, ekspertkommentator Henrik, det så lovende ut for blått lenge, men så tok Rosa seieren. Hva var din kommentar? Rosa bare kjørte på. De kjørte fart, de kjørte action, de kjørte riktig. Oppmann Ole Kristian, hva synes du om Laserland som teambuildingsaktivitet? Jeg synes det en veldig flott aktivitet. Ja. Skjøter mange lagkamerater? Ja. Shoot first, make friends later. Andreas, god morgen. Morgen, Fredrik. Du klar for dagen? Ja, jeg klar for dagen. Hva skjer? Nylig natt på denne flotte madrassen. Nå jeg klar for kamp. Kristian, hva forventningen din til kvartfinalen? Hvilken da? Den vi skal spille. Ja, den skal vi vinne. Ja. Hva med deg, Ambjørn? Skal vi vinne. Bra. Her i denne gangen på Steinkjær ungdomsskole har vi satt vårt svette utstyr fra i går for å vise i hvor stor grad vi setter pris på at vi får lov å bo her denne helgen. Her inne i dette rommet i Steinkjærhallen spiser NTNU H2B frokost. La oss gå og prate med dem for å finne ut av hva topperestjerner spiser før kamp. What do you eat for breakfast, Cody? I eat meat, cheese, bread, and the fear of my enemies. Oi, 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 det en dame i herregarderoben. Å nei, det var bare Cody med dameshorts, ja. Simon, kvartfinalen mot Røros, hva er det du tror? Alt for lett. Klare på semifinale, hva syns vi? Har du snappet noe kul? Ja. Send du. Semifinalen mot Verdalen i gang, og ekspertkommentator Maria von Schack, hva syns du? Ja, det veldig bra tempo. Veldig bra tempo der. Ekspertkommentator Andreas, kommentere det som skjer nå. Det det som skjer nå? Nei, ja. Ballen gikk inn etter. Dårlig av hverdagen. Ja, what's happening? Volleyball is happening. Come on, come on, come on! Hey! Yeah. Det matchball. Bravo! Bravo! Nei, var den inn? Var den ut? Nei, den var... Ja, slik ser fire finaleklare spillere ut. Kommentar. Yeah! Tøying! Dette skal vi greie. Dette skal vi greie. Mjørn, vi møtte vinneren av den kampen her i finalen. Hvem tror du det blir? Åh, vanskelig å si. Jeg heier på H2A. Johannes, man of the match i finalen. Det holdt ikke til seier. Hva føler du nå? Litt kjipt, men synes det er gøy å spille. Ja. Jeg er fornøyd med andreplass. Ja, Mjørn. Ja, veldig skjønt. NRK Sport og NTNU Volleyball takker for seg i den raskeste bussen i Trøndelag. Hey! Bam! Det var bra diksjon.